sitter du godt? Ja. Hei, dere. Hei, og velkommen til Theodors julekalender. Og Elis. Men du, Eli, vi skal sette opp julenekvart i dag. Det skal vi, men nå går vi inn først. Kan vi ikke gjøre det? Ja. Ja. Det blir litt kaldt på fotene. Endelig. Det var en lang vei å gå. Ja. Der, Theodor. Sånn skal jeg ta oss og lufte opp igjen. Jeg bare løfter litt bare. Sånn. Det var godt å komme inn nå. Det var godt, ja. Ja, synes jeg. Kle av deg litt. Så ikke blir for varm. Endelig, vet du hvilken dag det er i dag? Nei. Det er den 14. desember. Og det er 10 dager igjen til jul. 10 dager igjen til jul, er det? Ja. Åh, så fint! Jeg gleder meg til jul, ja, Tenk på alt det vi skal gjøre først, da. Ja. Åh, kjære meg, vi skal vaske. Ut med all mattene, vask godt, og alt det vi skal bake. Mange slags kaker skal vi bake. Ja, vi får se hvor mange det blir. Og så skal vi sette rød sløyfe på juleneket. Rød sløyfe? Hvorfor det? Jo, det må vi ha, for fuglene skal jo også ha julekoselig ute, vet du. Fint, vi skal lage det festlig både ute og inne. Vi. Jeg skal se om jeg finner, Det er inne i skuffen der. Jeg er sikker på at jeg fant noen ting. Der. Ser du? Ja, her ser jeg. Ja. Der. Det blir flott, veldig bra. Det blir jo kjempefint å ha på det. Tenk på at det bare 10 dager igjen til jul. Det går jo veldig fort som ingenting, det. Ja. Ikke sant? For at det er bare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så er det jul. Ikke sant? Men tenk på Halvdan, stakkars Halvdan. Hvis ikke han finner igjen labbetus til jul. Brom, og skomaker Andersen, da. Ja, stakkars, det var trist. Han som har mistet den halve julepresangen sin. Ja. Hvordan skal julen bli for han, tro? Ja, det var mer mystisk, det. Ja, det var mystisk. Ja. Jeg tror nesten at detektiv Theodor Sherlock Holmes må sette i gang igjen. Hva sier du, Watson? Watson sier at han er alldeles enig, ja. Sherlock Holmes. Ja. Men først så går Watson ut med juleneket. Ja, ja, helt rett, Watson. Hvor skal det stå hen? Ja, det må jo stå ute, ja. Ja, det må det. Ja, ved vinduet, for da kan vi stå inn og se på fuglene når de spiser. Koselig. Ja. Ja, men da går det ut, så kan du komme til vinduet, så kan du hjelpe meg. Ja. Er det greit, det? Ja. Ja. Da tar vi herre. Jeg må vel finne meg en staur. Og den er her, ja. Jeg synes jeg så den. Theodor? Ja? Jeg har funnet stauren. Ja. Men hvor skal jeg sette den, da? Sett det så vi ser det fint herfra, da. Ja, bort med stubben, eller bort med rota, eller? Ja, bort med rota og stubben der. Her, kanskje? Ja, der. Jeg må sette deg helt innmed, for det er det mjukest med snø. Ja, prøv deg frem litt der. Her. Åh, det er så hardt med snø, vet du. Oi. Der gikk det, jamen. Hvor flott det er, så setter jeg oppå. Ja. Nå kommer fuglene til der. Å bli glade. Og fuglene jubler i sky, og julen nærmer seg på ny. Ja. Brom. Det er det, ja. Uff, det blir kaldt. Ja, kom inn her. Ja, jeg kommer inn. Jeg skal bare pakke på litt snø rundt her, så det står stødig. Ja. Det blir fint, altså. Men hva er det som... Å, det er påskepynten min, ja. Brom. Der står den. Jeg må finne en fin plass til den, altså, så... Ikke Eli roter den bort når hun begynner med den der rengjøringen sin. Det må jeg passe på at ikke hun gjør. Der. Hei, Eli. Hei.
Nå ble det fint. Ja. Har du sett noe så fint? Ja. Du, men det er ikke bare fuglene som skal bli glade. Hva mener du? Vi må glede noen andre, vi. Hva mener du nå? Ja, Jette. Altså, vi må skrive noe, og så må vi tegne noe. Og så må vi ta, så må vi gå og slippe det opp i postkassa. Jeg vet det. Vi skal må skrive flere julekort. Ja. Ja, vi begynte i går kveld. Ja, det må vi gjøre ferdig. Og det å lage julekort selv, det er koselig det. For da tar du bare et papp. Du kan gjerne ta litt sånn farvet papp, for det blir bare enda finere. Så kan du, veldig koselig om du finner på litt sånn spesielle ting til den du skal sende til. Ja. Sånn som dette her. Her har vi tenkt å sende dette kortet til Åsmund. Ja. Fordi vi fikk jo juletre av han. Nemlig. Og så skriver vi da at, kjære Åsmund, god jul. Nå har vi pyntet et fint juletre for deg. Kan du se det? Og det kan han jo se. Ja. Og så har vi der, ser du der nede? Der, ja. Ser du det? Det er melkekartong, for det er melk til katta til Åsmund. Jeg kan hente den igjen. Pussy, ja. Hva er det, ja? Vi sender med melk til Pussy. Ja. Da er det. Koselig det. Og så har vi et andre kort vi lagde her. Hvem er det, tror jeg? Vi kan ta litt ny til konkurranse igjen. Hvem er herre til? Der har vi tegnet noe. Kan dere se hva det er? Veldig bustått. Altså, det er noe bustete nå, ja. Det er ikke meg. Noe som sier voff, voff. Ja. For det er labbetus, og det skal vi sende til Halvdan. Hva skrev vi her da? Ja, vi skrev... Skal du lese? Kjære Halvdan, når du finner labbetus, så får du nok en klem og en sus. Ja. Der, og så har vi laget ett til. Og det! Brom, brom, er til skomaker Andersen. Ja, der har vi tegnet, eller laget en gullstøvel. Og så har vi skrevet her. Håper du finner skoen din som er så god som gull, før det blir jul. Nemlig. Ja. Ja, hilsen Theodor og Eli. Ja. Ja. Men hvem skal vi sende til nå, da? Jeg vet ikke. Jeg har mange som lager til deg. Ja. Tasmus. Han må få et julekort nå. Det er greit. Jeg får dele opp her, da. Nei, ikke klippestykker. Vi sender hele det store kortet. Hele kortet, da? Ja. Kjære meg. Min gode venn Tasmus. Da skal jeg lage noe på det. Jaha, da skal du ha... Hva skal du ha, da? Ja, da kan jeg få limen der borte. Limen? Med pensel og greier. Jaha. Kan jeg? Skal jeg holde litt til deg? Ja, takk. Men hvis du kan holde på papiret der i stedet. Ja. Da kan du slippe det der limen der. Åja, hva bra det. Ja. Sånn. Sånn, ja. Sånn. Du må ha mange sånne ting bortover. Sånne lim... Limflekker? Limflekker, ja. Er det noe jeg kan gjøre? Ja, jeg skal... Du, vi klippte ikke vi noen sånne rundinger i går, sånne gule rundinger. Jo. Ja. Det skal jeg ha på. Ja, vel. Det er greit, ja. Oi, sånn. Sånn. Er det noe sted du synes jeg skal... Ja, ta litt ned med her, kanskje? Ja. Jeg vet jo ikke helt hva det skal bli, men hvis du skal dekke alt, så... Ikke heller skal være noen tomme plasser, ikke lim overalt. Nei, skal jeg bare ta noen på her, da? Ja. Oi. Nå blir det fint. Ja. Jeg er spent på hva dette blir. Nå tror jeg det er bra, altså. Så må jeg ha glitter på. Skal du ha glitter? Ja, takk. Glitter? Der, kanskje. Og så kanskje litt der, da. Nei, ikke røren heller, altså. Limkjæring vil jeg ikke bli. Jeg får rydde opp og sånn etterpå. Du, skal du ha sølvglitter? Er det greit? Ja, det er fint. Sølvglitter. Jaha. Sånn. Pass på, her kommer det mye, altså. Ja, det vet jeg. Oi. Dette blir fint. Ja. Ja. Jeg kan godt ta litt til. Ikke noe knussel her. Nei. Sånn, nå kan du ta den. Jaha. Og så kan du reise det kortet opp.
Ja, forsiktig. Skal du ha på den der? Jo, det er sant, du må jo ha på den. Ja, hvor skal jeg sette den igjen da? Ja, da tar du lim på det her. Jeg må ta lim på det også. Ja. Og så setter du det... Hvor hen? På... Ja... Der, kanskje? Jaha. Her, kanskje? Der. Ja. Midt på? Ja, litt ja. Sånn på kanten. Ja. Åh, det blir fint. Nå skal vi reise opp. Nå skal vi se det. Nå er det spennende øyeblikket. Nei, åh nei, åh nei. Ser du hva det er, Eli? Det gjør jeg, ja. Det er en romantisk kveld. Og med måneskinn og stjerneklar himmel. Ja, men han, Tasmus, kommer sikkert til å tro at månen er en gul ost. For han er så glad i ost. Jeg håper ikke at han tar å spise av dere der, da. For det smaker ikke som ost, altså. Men det er fint. Åh, så stjernene. Om jeg så skal si det selv, dere, så blir det ganske bra. Så stjernene, Theodor. Kan du blinke? Og vinker ja. Oss fra jorden opp til seg. Oss fra jorden opp til seg. Du, dere var en jordsang, da. Ja. Du, skal vi ta den på piano? Det gjør vi. Ja. Skal den her ligge og tørke, for det er viktig. Deilig er den himmelblå, ja. Kan du spille det? Ja, for prøv. Ja. Vi får ta det som det kommer. Ja. Ja. Oi, jeg har så mye glitter jeg har fått på meg, da. Skal vi se hvordan den var da? Jeg tror jeg kommer på den, Anne. Men... Theodor, hva er det her for noe? Det er påskepynten min. Ja, men det er jo lua mi. Ja, men den ble så liten, vet du, da du kokte den, og så tenkte jeg, kanskje det kunne bli en fin eggvarmer? Og det er jo faktisk. Åh, ja, men det var lurt så. Ja. Vet du, det var den beste lua jeg hatt, altså. Ja, det var sikkert. Noen gang. Du, den var nok sikkert varm og god. Varm og god og deilig å ha ja. På seg. Så den savner vel du veldig nå, da? Klart jeg savner, ja. Ja. Nei, hun filmer å begynne å spille. Ja. Ja. Deilig er den himmelblå. Ja. Deilig er den himmelblå. Lys det er å se derpå. Hvor de gylne stjerner blinker. Hvor de smiler. Hvor de vinker. Oss fra jorden opp til seg. Oss fra jorden opp. Ganske bra, dere. Ja, men du? Ja. Faktisk, jeg føler at jeg er litt trøtt, altså. Du er trøtt? Ja. For vi var jo så mye ute i dag og holdt ja. På å styre med så mye. Ja, men det er sant, jeg tror. Kjøpt julenek har vi gjort. Ja, og frisk. Det er deilig at vi har fått gjort det, altså. Det er noe som er gjort i jul hos oss, altså. Ja. Men du, jeg går og legger meg litt, ja. Så kan jeg ligge og høre på mens du spiller. Jeg ble koselig. Det var midt i julenatt. Var en stjerne blinket matt. Da med etter bli å skue. La la la. Får jeg noen julegave av deg? Ja, klart du skal få det. Hvis du ikke sover på julaften, da. Nei, jeg har ikke tenkt å sovne da, vet du. Nei, det må du ikke gjøre meg. Men Theodor, får jeg noen julegave til deg, da? Theodor? Theodor? Jeg har sovnet så fort. Uten dyne og alt. Hva du liker? Nei, men Theodor, hva du liker med her da? Hva du liker med her? Så. Med lua, gamle lua mi, som har blitt til eggvarme lue.
Ja, men bra at det ikke er noe egg i for her. Kan jeg tenke meg at det blir varmt? Det er kanskje ikke det skal ligge. Jo, det er så koselig med sånne små som har kos og sånn, synes jeg. Det er deilig, så. Så til å sove godt. Brom. Ja, brom, ja. Så. Å, kanskje du har en sånn god kos også? Hva skal jeg finne på henne? Det lurer noe jeg på. Jeg kan lage flere julekort, altså. Jeg vet hva jeg skal gjøre. Jeg skal nemlig begynne på Theodor sin julegave. Men det er en hemmelighet. Så derfor så sier jeg tusen takk for i dag til deg også. Og så treffes vi i morgen igjen. Ha det godt.